Er du der, ja? Det er ikke vits å se på i dag. Fordi jeg leter hele dagen. Nei, hele morgenen har jeg leter etter Mathilda. Kanskje begynner hun. Og det er jo ikke mye gøy med samlingsstund i hvert fall. Jeg hadde gledet meg kjempemasse. Første påskedag. Kjempegøy dag, vet du. Jeg hadde gledet meg masse til alt jeg skulle gjøre med Mathilde dag, men du er helt borte vekk. Finner du ikke. Hva sier du? Nei. Ikke si at Mathilde er når hun ikke er der da. Da blir jeg bare enda mer lei meg. Hva sier du også at Mathilde er her? Men da? Hei! Hvordan kom du deg her? Ja, det var kont. Dette er jo nesten som det var med Jesus og vennene. De var så leise for at Jesus var der, så plutselig så var han der igjen. Og det er det som vi feirer på første påskedag. Perfekt, Mathilda! Ja, forsvinner du igjen nå da? Men du, selv om det er første påskedag, jeg teller til tre, og så må du sitte på rumpa. En, to, og tre. Der sitter du på rumpa. Men det er en som ikke sitter på rumpa nå. Og det er du. Og hva heter du for nå? Mathilde, jeg er 4 år. Ah. Skal jeg ikke danse? Danse? Ja. Det kommer dansing. I dag blir det dansing. Men vet du hvem som skal danse? Men da. Druer og rosiner skal danse. Og jeg! Og du. Det er jo helt perfekt. Jeg heter... Men hvordan skal de danse? Ja, vi skal se. Det er helt magisk. Det er mye som er magisk i dag. Jeg heter Karen. Jeg er 39 år. Hva heter du? Jeg er 4 år, og jeg... Ja. Jeg er 4 år, og jeg heter Martin. Ja, det var du. Og hva heter du for nå? Så gøy. Mathilda og meg, vi har forberedt noen spørsmål. Og hvis du er enig i det som vi sier, så må du gjenta den bevegelsen som vi gjør. Er du klar her, Mathildus? Alle som synes det er gøy med første påskedag, si yeah! Yeah! Alle som liker å romse, si yippie! Deres romse, det er det samme som å huske det. Og alle som liker å finne seg midt i den vår, bare klapp på lærerne! Velkommen alle musikanter, musikanter som er klare nå. Velkommen alle musikanter som kan takten slå. Klapp i hendene, klapp med tennene. Hvor er knærne? Hvor er tærne? Velkommen alle musikanter, musikanter som er klare nå. Velkommen alle musikanter som kan takten slå. Har du lyst til å lage noe fint i dag? Har du lyst til å se en fin ting som vi kan lage i dag? Vet du hva vi gjør nå? Nå skal vi lage en magisk sommerfugl, som også er veldig, veldig fin. Denne boka her, den har du sikkert lest. Nå skal jeg vise deg helt på slutten av boka. Fordi at den spiste så mye. Ja. Men en larve, det er gøy. Det hender at vi finner ute i skogen, Mathilda. Det synes vi er gøy. Ok, vent. Og etter hvert så blir larven, så blir den til at den legger seg inn i en puppe. Og når jeg ser en sånn, så ser jeg egentlig sånn, hva ligner egentlig det på nesten? En kongle? En kongle, ingen på en kongle. Den er litt sånn mørkt og kjedelig. Og ser litt trist ut. Og sånn, men så plutselig, det som ser så mørkt og trist ut, det blir... En sommerfugl! Den fineste sommerfuglen. Og det kan være litt sånn det som skjedde med påsken. Husker dere på langfredag, så var de fuglene og vennene til Jesus var tempelet i seg. For Jesus døde og ble lagt i grav. Men så kom påskedag, og Jesus stod opp. Og det ble bedre enn noen gang. Derfor lager vi sommerfugl i dag.
for å liksom huske det. Og så den litt ekstra gøy, den sommerfuglen. Nå skal vi vise deg. Først har jeg tegnet opp en sommerfugl på dette arket. Så har jeg klippet ut den sommerfuglen I papir. Nå kan du pynte den med å tusje og tegne på den, eller male på den. Og så har jeg klippet ut en sommerfugl I silkepapir. I akkurat samme størrelse som papiret. Og så har jeg tatt en teipbit. Vi har liksom pynteteip. Du kan ta en helt annen teip. Og satt på midt på sommerfuglen. For du ser jeg har klippet plass akkurat til teip her. Så da har du teipet det silkepapiret fast til vanlig papir. Så kommer det magiske. Så kan du ta en ballong. Og så kan du gnikke den I håret. Nå skal jeg vise deg at den her blir helt magisk. Når du har gnikket den I håret, da blir det sånn elektrisk. Så kan du legge den over sommerfuglen. Og så vil sommerfuglen, se, så løfter den opp vingene sine til ballongen. Akkurat som den blaffer det. Ikke det nesten litt magisk? Nå har tida kommet til bønn. For hjelp av voksen å tegne sånn blomst med 5 sånne blader på. Og så kan du skrive noe inni, eller tegne noe inni. Og så bretter du... Jeg skal bare vise, så bretter du inn en og en av dem og brettes opp på hverandre. Jo, nå kan du få lov til... Kan jeg brette den ut, kan du få lov til å brette den. Men vi må brette dem sånn I rekkefølge. Ja. Og blomster, det jo ekstra fint nå på første påskedag. Se, nå begynner blomstene å åpne seg, for det helt magisk. At når de ligger på vannet sånn, så etter hvert så begynner de å åpne seg. Ja, de har fått litt halv mer fart I her, så får vi se hvordan det går. Men skal vi se, hva det som bilder nede den da? Mennesker. Ja, kan det være 2 venner kanskje? Mm-hmm. Eller kan det være en gutt og en jente. Ja, eller kan det være mamma og Matilda? Mamma og Matilda. Kanskje liksom familie og venner. Vi skal takke Gud I dag for familie og venner. Og be for dem. Så må vi se her. Den har nesten åpnet seg. Hva kan det være for noe? Verdensrommet. Ja. Og så vi på verdensrommet. Ja, det en jordklode. Og så pleier vi å be for alle barna I verden. Spesielt nå når det korona. Og her det masse små barn foran et hus. Hvilket hus kan det være? Barnehagen. Ja, barnehagen, ja. Det kan vi takke for at det finnes barnehage og skole. Oi, det var ikke så lett å se. Jeg tror jeg må forklare, for jeg visste ikke hvordan jeg skulle tegne. En sonse! Ja, det skulle egentlig være et snilt menneske som har holdt en sprøyte. Fordi vi jo heldige og bor I et land der vi har kjempegode sykehus og skoler og sånn. Og takket Men jeg for det. Vet hva det var. Det var på lekeplass. Se hva som står inne der da. Matilda! Her står det Matilda. Og det kunne akkurat like gjerne stå ditt navn. Skal jeg be 3 bønner ut fra det her? Men hvorfor stod det meg? Kan du gjenta sammen med Matilda? Men hvorfor stod det meg? Fordi at jeg har lyst til å takke for deg, og jeg har lyst til å takke for deg. Det noen som kjempeglad for at akkurat du finnes. Du klar? Da ber jeg først, så kan du gjenta sammen, Matilda. Kjære Gud. Kjære Gud. Tusen takk for venner og familie. Tusen takk for venner og familie. Kjære Gud. Kjære Gud. Takk for at vi bor I et godt land. Et godt land. Med sykehus og barnehage og skole. Med sykehus og barnehage og skole. Hus. Og kjære Gud. Og kjære Gud. Vi takker for alle barna I verden. Vi takker for alle barna I verden. Vi ber at de skal ha det godt. Og vi skal be at de har det godt. Og kjære Gud. Og kjære Gud. Så takker vi for... Så takker vi for... Alle barna. For hver enkelt som ser på samlingsstund. Hvert en dag som ser på samlingsstund. Amen. Amen. Jeg klarer ikke å si... Jeg klarer ikke å si det. Nei, jeg klarer ikke å si det. Noe av det aller gøyeste på samlingsstund, det når jeg får besøk av vennen min Maurits. Han 8 år, og så han mester på konkurranser. Maurits, hva oppgaven I dag? I dag skal dere prøve å gjette hvor mange påskeegg som ligger bak meg. De siste gangene på morgensamling så har vi lest på en bok som heter... Nei, du husker det jo.
Hva sa du? Påskesvane. Ja, det visste du også. Det har du hjemme funnet noe, Mathilda. Der møtte vi to svaler. Boka gitt ut på IK-forlaget, forresten. De møtte Jesus. De ble kjent med Jesus. De så at han rei inn i Jerusalem. Så spiste han sammen med vennene sine. Og så gikk han ut i en hage. Og så håpte han vennene skulle være våken med han. Men de sovna. Og så kom det soldater og tok Jesus. Og så gikk det helt fullstendig galt. Jesus døde til slutt. Og påskesvalene ble så veldig, veldig lei seg. Og den var glad igjen! Ja, hva som skjedde her? Så snart stjernene bleikna søndag morgen, så våkna svalene. Og så så de at hula var åpen. Steinen var rullet til den ene siden. Svalene flaksa inn i hula. Men de ble overrasket av å se at den var tom. Ikke vær redde, sa en. Se på det. Engel! Ja, Jesus er ikke død lenger. Han lever. Plutselig strålte sola fram. Blomstene åpnet seg, og fuglene begynte å synge. Og Maria var der, mammaen til Jesus, og hun gråt ikke lenger. Hun smilte. Det er jo Jesus, sa Langhale. Han lever. Han lever. De fikk sett Jesus sammen med Maria. Og det er Jesus, venn av alle fugler. Alles venn og konge, du lever, sa han Korthale. Ingen andre enn Guds sønn kan stå opp fra de døde. Og ikke lenge etter dette ble Langhal og Korthale stolte foreldre til fire svalunger som åpnet nebbene sine for å få mer mat i det fine påskeredet sitt. Tror du at de svalene og vennene til Jesus var så glad at de danset? Er du glad i å danse? Er du glad i å danse? Ja, og danse det gjør vi ofte hvis vi er skikkelig glad. Vi har et lite danseeksperiment i dag. Da, for å gjøre det, så trenger du en, jeg tok et gammelt norgesglass, en litt sånn lang glassvase, og så trenger du vann med kullsyre, med bobler i. Med bobler. Oi. Oi. Så skal vi fylle det. Skal du hjelpe meg litt, eller? Nå er det nesten ikke plass til mer. Og så skal vi se hva som skjer hvis vi, Mathilda, må komme her. Jeg vil ta oppi. Ja. Men vi har ikke ta alle, da. Altså, det er akkurat som det er litt gøyere med sånne eksperiment når de faktisk fungerer. Se nå, nå begynner det å skje nå. Se. Danser de. Der begynner drua å danse. Ser du det? Mm. Og kunne vi få til at de også danser? Det kommer! Da begynner andre druer å danse. Og hvis du har sånne grønne druer og en spritus hjemme, så kan du tegne glade ansikt på druene. Der var det en rosin som nesten... Der! Oi! Nå! Tar du opp et tapp i den? Å nei, du spiser de. Herre Jesus Kristus. Herre Jesus Kristus. De står her foran meg. De står her foran meg. De er også bak meg. Du er også bak meg. Du er på min venstre side. Du er på min venstre side. Du er på min høyre side. Du er over meg. Du er over meg. Og du er under meg. Du er under meg. Og du er glad i meg. Og du er glad i meg. Vi ses på søndag, neste søndag, 9:00. Jeg håper du svarer på konkurransen til Maurits, og at du legger inn en kommentar til meg og Mathilda her i kommentarfeltet. Skal du vinke ha det, Mathilda? Ha det! God påske!